så var det mannen uten ben og armer som skulle være med å svømme under OL i Beijing. Han hoppet ut i vannet og holdt på å drukne. Han ble dratt til land og ble intervjuet etter at han hadde koblet seg til hektet igjen. Journalisten spurte, hva var det som skjedde? Nei, du skjønner, jeg har øvd i 6 år på å svømme med øra, og så er de så dumme at de tar på seg badehette.